Hallo og velkommen til første vloggmarsj-video. Jeg vet den er tregt ute. Jeg har mye som skjer i livet mitt, og veldig lite ekstra energi til det som jeg egentlig har lyst til å gjøre. Så, derfor kommer den litt sent. Skulle egentlig komme på onsdag, det blir vel mer... lørdag, tror jeg vi har avtalt. Jeg vil ikke legge ut videoer på noen av de dagene som de andre som er med på Vlogmars har videoer. Så derfor gjør jeg det på den måten. Men det går fint. Ja, ja. Jeg satser på at fremover de neste ukene blir litt roligere enn det har vært de siste månedene, egentlig. Så vi satser på det. Uansett, i dag så tenkte jeg skulle snakke litt om hvordan det går, hva jeg har gjort siden sist, og sånn der. Fordi at jeg, de to siste faktiske YouTube-videoene jeg la ut, og ikke liksom opptak til stream. En av var at jeg var deprimert, men jeg hadde lang lugg. Og nå har jeg enda lengre lugg, så jeg har den liksom bare liggende oppover. Vet ikke, litt mindre deprimert, kanskje? Ja. Går litt i perioder, men det går bra. Og så den andre videoen jeg la ut, det var liksom på gjensyn og takk for alt, eller et eller annet i den duren. Sant? Og jeg har ikke lagt ut noe faktisk video etter det. Jeg har lagt ut to opptak til noe stream jeg har hatt. Og det minner meg på at jeg har tusenvis av opptak til streamer jeg burde ha lagt ut. Men det er et problem for en annen dag, sant? Så etter det så har jeg liksom ikke snakket helt med dere, eller sånn der. Kanskje mange av dere ikke har sett meg i hele tatt. De som ikke følger meg på stream, sant? De får ikke med seg hva som skjer i livet mitt. Så jeg har skrevet meg en liste. For det er kjempevanskelig å komme på hva man har gjort. Sånn det siste 9 måneder til 1 år. Og jeg har ærlig talt ikke helt hukommelse til å huske akkurat hva jeg har gjort i høsten og sånn der. Men ja, først og fremst det har blitt tante igjen. Så nå er jeg tante til 13 stykker. Det er ganske mange det. Det er mange julegaver i jula, tenkte jeg å si. I året. Mange bursdagsgaver, for så vidt. Jeg har gitt opp bursdagsgaver. Så nå får de sommergave, og så julegave. Gjør det litt enklere for min del, for å huske på alle datoene, det er håpløst. Så ja, ellers så har jeg fokusert litt mer på skrivingen min den siste tida, og det føles godt. I fjor så var det en del som skjedde som gjorde at jeg ikke klarte å fokusere på ett prosjekt, så jeg har skrevet litt på en del forskjellige prosjekter. Så jeg liksom hadde framgang, selv om det ikke helt føles sånn. Men så langt i år så har jeg klart å fokusere litt bedre, så jeg har et prosjekt som heter Flycrash-prosjektet. Og det er det jeg har skrevet mest på. Jeg tror jeg har skrevet nesten 18 000 ord, og jeg tror jeg er cirka halvveis i den boka, for det er en litt kortere bok da. Så vi får se. Men det føles godt å faktisk fokusere litt på det der. Ja. Og nå ringer han pappa. For utenom det, så har jeg søkt på en jobb som jeg ikke fikk. Men jeg fikk likevel et plaster på såret i den forstand at jeg går opp i stilling. For det var en jobb på butikken jeg jobber på. Som jeg søkte på, og jeg fikk den ikke. Men jeg går i alle fall fra en 60% til en 80%, så vinn-vinn. Ja, veldig greit. Ellers så har jeg prøvd å, hvordan kan man si, sammenslå litt med mine personligheter. Fordi jeg har jo liksom gaming-innhold, og så har jeg forfatter-spire, forfatter-wannabe-opplegget. Og jeg har prøvd å liksom skvisje det litt mer ihop, fordi at jeg
jeg følte liksom at jeg visste bare en del av livet mitt når det kom til gaminga, og så en del av livet mitt når det kom til skriving. Og jeg tenker, takk, de delene er liksom viktige for meg. Så, og for enkelhetens skyld, så er det litt sånn der greit å prøve å ha litt den samme, ja, men type brandinga, litt det samme fargene, gående, og litt sånn der type ting. Jeg var litt på den ideen om at jeg skulle ha to forskjellige discorder. En discord for liksom gaming, streaming og sånn der, og så en for skrivegreiene mine. Og kanskje har det vært smart av meg, men det blir liksom dobbelt så mye jobb. Så jeg har prøvd å squisha dem her ihop, da, så derfor fargene og sånn på denne kanalen her har blitt litt annerledes. Ikke så mye, men litt. Og ja, ja, det er egentlig det. Jeg har også i det siste, jeg begynte vel i fjor en gang, begynte et prosjekt hvor jeg skal prøve å teste alle spillene mine. Det er over 400 av dem. Test alle spillene mine og prøve å fullføre en del spill. Og det har faktisk gjort at jeg har fått tilbake litt den der gleden med å spille spill. Fordi at nå har jeg litt sånn der, jeg har et mål, på et vis. Og det betyr ikke at jeg liksom bare fullfører et spill i full fart og bare, ok, kryss av, ferdig, hoppe til neste. Jeg koser meg med det. Jeg tar med tid, og jeg kan ikke spille så mye hver dag på grunn av armene og de andre 10.000 tingene jeg har å gjøre. Men jeg har fått tilbake litt den der gaming-gleden. Det er det der. Så jeg tester litt spill på stream, jeg tester litt spill alene. En del spill som jeg har testet i Hildur-testur, for eksempel, tidligere, driver nå og liksom fullfører litt for meg selv. Så det siste spillet jeg fullførte var A Short Hike, for eksempel, som jeg har testet på en video her i sånn der 15 minutter. Likte veldig godt, men konkludert med at det var ikke et spill som jeg kunne stream, fordi at det var veldig mye lesing. Så jeg fullførte det for meg selv her en dag, og det var veldig koselig. Jeg tror det tok bare sånn 2 timer eller noe, men det var et veldig kult spill, egentlig. Ja. Og så har jeg begynt å ta opp litt gamle hobbyer. Fordi når jeg var yngre, i 1842, så drev jeg på både tegnet og malet og mye sånn forskjellige ting. Så i år, og for så vidt i fjor også, sånn på slutten av året, så har jeg begynt å ta opp maling, blant annet, igjen. Og jeg har ikke liksom fullført noe enda, eller laget noe som er så bra at jeg har lyst til å vise det frem. Men jeg har koset meg veldig. Her om dagen så prøvde jeg ut oljemaling for første gang. Og det var så behagelig å male med. Så nå er jeg sånn her hekta. Jeg har bare lyst til å male. Det er sånn her. Jeg må finne en dag hvor jeg bare kan holde på med liksom maling. Det har vært digg. Jeg vet ikke om armene mine takler at jeg skal ha malt en hel dag. Men jeg må i alle fall finne noen timer i løpet av uka her, hvor jeg kan male mer. For jeg har vært litt sånn der hekta. Så ja, jeg har også i år laget meg et ord, for jeg har liksom alt. De siste 4-5 årene, så har jeg hatt liksom noe som jeg kaller for årets ord. Og det er liksom et år. Det er et ord som skal guide meg gjennom det året da. Og årets ord er fullfør. Fordi at jeg er veldig flink å starte ting. Men jeg er ikke så veldig flink å fullføre ting. Så, derfor er det litt sånn her. Og det er mange hoder på det monsteret som heter fullfør. Blant annet fullfør mer spill. Og det har vi snakket om. Fullfør en av bøkene som jeg har jobbet med. Det tror jeg blir flykrasjprosjektet som jeg skal prøve å fullføre i år. Og sammen med liksom, ja, men fullfør flere av bøkene jeg har bak hodet mitt, for eksempel, fordi at veldig mange av bøkene i bokhylla har jeg ikke lest, ikke prøvd engang. Og fullfør
maleri som jeg har begynt på med, for eksempel. Og fullføre alt, rett og slett. Det er mange forskjellige deler av den, men jeg koser meg litt med det. For det er litt som sånn der whack-a-mole på et vis. Du liksom, du slår ned et monster, tenkte å si. Hva det er dere dyrene? Det er noen sånne der, sånn som grever under bakken og sånn, og så dukker dem opp i sånn høl, så skal du prøve å slå dem med en hammer. Vet folk hva whack-a-mole er? Jeg vet ikke. Det er en mole. Hva det er på norsk? Hjernen min tenker grevling, men det er ikke det. Uansett. Det er litt sånn der, ok, nå har jeg slått ned den målen. Ok, nå skal jeg slå ned den. Så det er sånn der, fullfør et spill her, fullfør et bok der. Litt sånn type ting. Fullfør et skriveprojekt. Det tar litt lengre tid da, kan jeg si. Men jeg jobber med det. Ja. Og det føles faktisk godt. Jeg øver meg litt på å fullføre ting, sånn at det forhåpentligvis blir en vane. Det er litt det. Jeg hadde et år hvor jeg hadde et ord som var bare ut. Altså, va mer ut. Gå mer ut i hagen. Va mer ut i naturen. Va ut mer, rett og slett. Og det ble en litt mer sånn vane etter det året. For jeg hadde liksom i bakhodet hver eneste dag i et helt år, at jeg må ut i dag. Så nå er det sånn her, jeg er ut hver eneste dag. Det er liksom veldig sjeldent hvor jeg har en dag jeg ikke er ute, og ikke finner på noe ut, liksom. Og det er godt. Og så, den siste tingen jeg tenkte jeg skulle snakke om, som har skjedd, er en todels greie. Første delen er litt trist. Andre delen, ikke like trist. Ja. Første delen er at Lila forsvant i juni i fjor. Og hun kom aldri hjem igjen. Vi vet ikke hva som skjedde med henne. Men vi går jo ut ifra at noe har skjedd, siden hun ikke kom hjem. Og vi ventet en god del tid, og hun kom ikke hjem. Vi letet etter hun satt ut finnerlønn og alt mulig rart. Dukket ikke opp. Så hun er borte. Vi har ennå en Frida. Og så har vi skaffet oss to nye krapyl, som vi kaller dem så fint. Jeg kan sette et bilde her for å vise dere. Den svarte heter Killy, og den strippet pusen heter Sibbo. Det er jenta da. Killy er en gutt. Det er ikke tydelig utifra navnet. Jeg vet ikke. Killy er vel litt gutt. Sibbo er en jente. Og de er veldig søt. Veldig kosen. De kommer veldig ofte liksom, her oppe og skal ha kos og sånn. Og det er litt søtt. De ligger liksom i armene våre og får kos. Og Killy, når han melder, han lager så mange rare lyder. Og hvis han melder og sleiker det på fingrene samtidig, så ser han nom, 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 nom. Veldig søtt. Sibbo sekker det når hun får kos. Hun har også en tendens til å vrigge det rundt når hun er i kosehumør. Hva man kan si? Ja, de er rar. Killy lager også lyd når han et. Han mæler når han et. Han mæler egentlig alltid. Og så går han rundt med tunga ute. Vi har en sånn liten teori om at han kanskje er litt hjerneskadet, men jeg vet ikke. Men han går rundt med tunga sånn her. Veldig mye. Det er som at han glemmer at han har tunga ute. Så det er litt fascinerende. Så, ja. Det er veldig trist at vi har mestet Lila. Vi savner hun ennå. Hun var en veldig koselig og merkelig dame. Men vi er veldig glad i de kattene vi har fått da. Og de går godt overens med han Fry. Og det er også veldig fint å se at han liksom har fått seg noen andre å henge med i alle fall. For de månedene uten hun Lila, hvor vi ikke hadde de små pusene, var veldig veldig trist for han, tror jeg. Jeg tror han kjeder seg. Så, ja. Og det er egentlig hovedsakelig det som har skjedd siden sist. Det er sikkert en del små ting som har skjedd. Altså, men jeg kommer ikke på egentlig hva jeg har gjort.
Nei, jeg vet ikke. Det har gått mest i jobbing og katter det siste halvåret, slash året, egentlig. Men, ja. Å ha en liten sånn oppsummering. Så jeg håper dere sjekker ut de andre vloggmarsj-videoene. Jeg har link under videoen, og så snakkes vi i neste episode, tenkte jeg å si. Neste vlogg, ja. Ha det bra!